det viktigste verktøyet for at ungdomsrådet kan kommunisere ut til andre, er jo nettet. Samtidig som det er det å gjøre seg synlig, få være med på konferanser, få være med på møter, få være med på forskjellige ting, sånn at man blir synlig. Det er veldig viktig for ungdomsråd å få nå ut med sakene sine og budskapet de har. Og derfor har vi jobbet med hvordan vi kan tilrettelegge for denne kommunikasjonen ut. Det at folk snakker om ungdomsråd er viktig. At man blir såpass synlig og gjør et inntrykk sånn at folk begynner å snakke om det. Det er i hvert fall et veldig godt utgangspunkt for at ungdomsrådet skal kunne komme ut med sine saker. Ungdomsrådet er selvfølgelig på Facebook. Vi har også opprettet en egen nettside for ungdomsmedisin, hvor ungdomsrådet har sin egen side. Det har også blitt jobbet med en del informasjonsmateriell, både i form av brosjyrer som ungdomsrådet har laget, som både retter seg mot helsepersonell og mot annen ungdom. Og det har blitt laget en del små filmer. I tillegg så har ungdomsrådet veldig velvillig og med stort engasjement deltatt på mange presentasjoner og seminarer, forelesninger, hvor de har møtt både helsepersonell, de har møtt ledelse, de har møtt politikere, de har møtt andre, hvor de da deler erfaringene sine og gir sine råd om hvordan man skal få til en mer ungdomsvennlig helsetjeneste. For ungdommene så er det viktig å nå ut til annen ungdom og til det store publikummet der ute. Men det er vel så viktig å jobbe mer internt. For å kunne endre sykehuset så må vi jo ha med oss mange andre på laget. Vi kan bare si hvor skoen trykker og hva som er vanskelig. Vi får på en måte ikke endre det. Det må noen andre gjøre. Ja, rådet mitt til ledere og medarbeidere i helseforetak er jo at de skal ta innspill og råd fra ungdommen på alvor. Lytte til dem, bruke erfaringene. Og bidra på den måten til å gjøre helsetjenesten vår enda bedre, og at dette skal bli også en pasientens helsetjeneste som ungdom føler gjelder også for dem.